Hamlet hat, war es ein Bilder. Ja, zeig mir das Bild. Du feige Sonne. Hi, Mina Vendor. This is Captain Odingalemi speaking. We are now arriving at Bergen. Det som egentlig case nå, at jeg har vært alt for dårlig til å filme tidligere i dag. Så da må vi filme dritmye nå på kvelden for å ha noen ting å lage dag 10 av. Men nå vi ferdig med konsert. Det var heftig. Hvordan synes du det var, Hans Jakob? Jo, det gikk jo bra det.